Misjonens lokale nyheter. Det er en lokalnyhetssending delvis i rettelsens tegn. Vi har et par rettelser faktisk som vi har måttet tviholde merke på. Ja. Vi skal til en aldri så liten rettelse som sto på trykk i en Romerikes blad. Og det er en rettelse som vi koste oss litt med. Feil yrke på Ida. I fredagens reportasje på Folksidene kom vi i skade for å skrive at Ida Katrine Østli er utdannet vernepleier og jobber på Rema 1000. Det riktige skal være at 20-åringen med ambisjoner om å bli vi menn-pike jobber som bartender. Vi beklager feilen. Hun vil ikke ha på seg at hun jobber Rema 1000, altså. Nei, vi, det skal være helt sikkert. Men hun vil være vi menn. Dame. Der altså. Vi fortsetter i Telemarks avisa, som har en liten notis. Dette er ikke en rettelse, men mer et lite leserinnlegg av den litt, ja, hva skal vi kalle det? Sære sorten. Sviktet av spurver. Noen dager før jul gikk jeg blid og ganske tilfreds hjem med et julenek, eventuelt fuglenek, under hver arm. Begge ble utstyrt med rød sløyfe før de ble hengt opp i hvert sitt epletre. Jeg hadde ventet at blide småspurv med sult i magen ville ganske raskt lande i nekene for å starte sine etegilder. Men så skjedde ikke. Ingen småfugler viste den minste interesse for mine nek, som slett ikke var utristet på forhånd. Nå har det gått noen dager, men ennå har ingen fugler landet i mine nek. Hvorfor? Kan småfuglene i mitt nærområde ikke ha lært teori om hva julenek kan by på av glede? Min teori er følgende. Kan dagens småfugler ikke ha blitt opplært av sine foreldre eller besteforeldre om hva et fuglenek egentlig er? Kan den eldre garde av spurver rett og slett ha glemt det på grunn av sine nye matvaner som solsikkefrø, meiseboller og andre frøblandinger? Sikker er jeg slett ikke, men noe dramatisk har skjedd. En fuglens venn. Folk har god tid til å tenke seg om i jula. Folk har også god tid til å ringe inn rettelser på ting de ønsker, og her er en rettelse til. Denne sto på trykk i en avis, det er et lite utskrift, jeg vet ikke hvilken den er fra. Har aldri hatt i Susu før. Skogsentreprenør Jon Haugen på Evje har skiftet til Isuzu D-Max som arbeidsbil etter å ha kjørt Nissan Navara i 9 år. Det var altså ikke korrekt, som det sto i reportasjen i Setesdølen fredag, at han held fast på Isuzu. Han har skiftet merke og gått over til Isuzu som Autoservice AS på Evje forhandler, og som det blir stadig flere av blant entreprenørene her i distriktet. Den tøffeste bilen i klassen blir Isuzu D-Max presentert som i reklamen. Ja. Ja. Vi fortsetter til Moss Avis. Den kan melde følgende. Jeg heter det samme, men julekortet er ikke til meg. Denne må leses litt med aggresjon. Ja, hun er ganske sint, denne Frøydis Kristiansen, som har fått et julekort som ikke er til henne. Ja. Til Sander Frøydis og Fredrik, takk for hyggelig treff i året som gikk. Vi ønsker dere en riktig god jul og et godt nyttår. Julekrem fra Ida, Eirik, Cecilie og Sveinung. For andre år på rad har et koselig julekort med familiebilder dumpet ned i postkassen til Frøydis Kristiansen i Markveien i Moss. Det er jo koselig, men problemet er at det ikke er til meg. Det er ikke til meg, sier Kristiansen til Moss Avis. Konvolutten er adressert i Frøydis Kristiansen sitt navn, men hun antar at det finnes to Frøydis Kristiansen i Moss, slik at Ida, Eirik, Cecilie og Sveinung har tatt feil av de to adressene. Nå håper hun å finne ut enten hvem avsender eller Sander, Frøydis og Fredrik er, slik at de kan få julekortene i sin egen postkasse neste jul. Jeg synes det burde komme frem til rette person. De har jo tydelig vært sammen i året som gikk, og da er det jo koselig at det kommer frem til dem, sier Kristiansen. Kjenner du Frøydis Kristiansen eller noen av avsenderne? Vil den Frøydis Kristiansen som mottar brevene at du kontakter henne på 93 00 42 87? Takk for meg! Det var de lokale nyhetene. Misjonen.